Hallo alle sammen, hyggelig å se dere. Jeg har noen svære og viktige nyheter å fortelle dere. Hver lørdag kommer det nye tøffe videoer på den norske YouTube-kanalen min. Det blir mye tegnemoro med Øystein Blyant. Det blir jo pappeske moro med Øysteins pappeske. Og alt sammen er på norsk. Og så reiser jeg masse rundt i Norge og tegner og filmer og holder på. Så det kan jo hende at det kommer et innslag fra der du bor også. Og til slutt så må jeg få lov å komme med en liten oppfordring. Abonner på kanalen! Så blir jeg helt sprø. Og fortell det til alle venner og venninner dine, sånn at de kan bli med. Tusen takk, og så veis. Send en liten hilsen da. Send en liten hilsen.